Her inne ligger hemmelighetene til hvordan jeg har hjulpet 130 000 norske kvinner ned i vekt og til den energien og helsen og den selvtilliten som de ønsker seg. Med oppdaterte, dokumenterte metoder, hvor vi hele tiden er oppdatert på vitenskapen, så gir jeg deg løsningen på helse, uten kaloritelling, uten å veie maten, uten å gå på slankekur, uten å spise noe annet enn familien din, så du kan oppnå den kroppen og helsen som du så inderlig fortjener, og som jeg vet at du ønsker deg. Det er enkel mat, du finner all maten på butikken, og du kan også bruke kokeboken uten airfryer.